Regjeringen lover landets pensjonister et rekordoppgjør med virkning fra 1. mai. Kravet fra pensjonistene og deres organisasjoner var 8,54%. Og dagen før trygdeoppgjøret er klart, lover finansminister Trygve Slagsvold Vedum at regjeringen kommer i nærheten av dette. Så gjorde Senterpartiet og Arbeiderpartiet det sammen med SV og FRP og sa at jo, vi skal lage et snitt av lønnsvekst og prisvekst. Og det sikrer pensjonistene bedre kjøpekraft når det er den type prisvekst som vi har hatt de siste par årene. Og så blir det en slags etterregulering også for det som skjedde i fjor. Det gjør at man får et så solid pensjonsoppgjør som vi nå får i 2023, og det har vi lagt inn rom for i det reviderte budsjettet som jeg la fram i forrige uke. Og så er det en del pensjonister som har lav pensjon som også har ganske krevende hverdagsøkonomi. Derfor har vi også lagt inn et skattekutt for alle som har under 370 000 i pensjon. Og minstepensjonister og de som har litt mer enn minstepensjon og opp til 370 000 i pensjon, de får også lavere skatt.